President, jeg merket meg at kulturstatsråden var så fornøyd med den ordningen man nå gjør for kulturskoler, for da var det flere som skulle få det tilbudet som kulturskolene skulle gi. Men det som karakteriserer den ordningen regjeringen har lagt opp til, er jo nettopp at man ikke får det tilbudet som kulturskolene ellers gir. De pengene som er avsatt til det store antallet barn dette dreier seg om, gir en ren aktivitetsvirksomhet i SFO, altså mer sånn klassetype aktivitet. Mens kulturskolene kjennetegnes ved kvalitet, der man har en-til-en-undervisning eller en-til-få-undervisning. I dette bildet har man altså fjernet de ca. 40 millionene som man hadde til utviklingsmidler for kulturskolene. Det var midler som skulle styrke kvaliteten, som skulle styrke kulturskolenes særpreg. Blant annet hadde man prosjekter som Verden på Tøyen, der barn og unge fra hele verden møttes i et fantastisk spennende orkesterprosjekt. Det prosjektet blir nå nedlagt fordi disse midlene forsvinner. Har kulturministeren mistet kravet om kvalitet for dette tilbudet? Statsråd Tajik. God president, jeg er veldig opptatt av at man skal opprettholde kvalitet, og jeg mener at det er for tidlig å trekke den type konklusjoner som representanten Thomsen gjør, med tanke på hvordan kulturskoleteamen vil slå ut i den enkelte kommune. Jeg er opptatt av at det denne ordningen bidrar til, det er at det er flere barn og unge som får muligheten til å prøve seg på et felt som jeg vet at veldig mange av de ikke ville fått prøvd seg på. Det er store sosiale forskjeller på hvem det er som benytter seg av kulturskoletilbudet. Og ved at man har denne kulturskoletimen, så gjør man det mulig for flere barn og unge å åpne deres hoder og hjerter for muligheten for at de også kan drive med kulturaktiviteter, beherske et musikkinstrument. Og det er også en verdi som man ville gått glipp av hvis man ikke hadde satset på kulturskoletimen. Men det er klart, president, jeg mener at kulturskolene er viktige. Vi vil fortsette å satse på de. Men det å også prioritere kulturaktivitetstimen, det mener jeg at er en god ordning.